sammen! Det er sikkert mange av dere som er ute og går på tur. Og det er jo mye man kan gjøre da, så jeg har en leik som er veldig gøy å prøve ut, hvis dere har mulighet til det. Den heter Bakke i deg lava. Bakken er lava! Bra! Bakken er lava! Glemte ikke! Så fint! Jeg kunne finne den!